lagd noen pussprosedyrer som vi følger, da, og der så står det jo at våpenet skal pusses godt før testing, sånn at vi slipper å tvile på om våpen og løp er i orden. Det med pussprosedyrer, da, det er veldig viktig å følge gjennom hele året, sånn at den fra år til år kan ha sånn noenlunde likt løp, da. Så det er viktig å på en måte lage en testprosedyre ut fra eget behov og nivå, sånn at det bør normalt være forskjell på testing av ammunisjon til rekrutter kontra for eksempel elite, da, sånn at en trenger ikke å bruke like mye tid og ressurser på de yngste som på de aller, aller beste. Nå driver vi jo faktisk å teste for elite og juniorlandslag og rekrutlandslag, og har tilgjengelig forskjellige lottnummer, sånn at vi har ammunisjon som vi vet i utgangspunktet skal være bra i kulde, og at den ikke varierer for mye i forskjellig temperatur. Og så har vi flere lottnummer, det er produksjonsnummer. Og de lottnumrene, de vil variere, sånn at et lottnummer kan passe til ene våpen, og et annet lottnummer kan passe til et annet våpen, og vice versa, at det ikke passer. Og når vi har da en del lottnummer tilgjengelig som vi tester, så klarer vi å sy sammen sånn at vi finner ammunisjon til alle våpna, stort sett, da. Ammunisjon som i utgangspunktet stoler på og er trygg på, så at vi har nok lottnummer til å teste, og så at vi pusser våpna godt og trekker til skjefteskruene med samme tiltrekningskraft, eller moment som vi sier, som vi gjør ellers i året, sånn at vi har muligheter for å ha like forhold for våpen og ammunisjon når vi bruker det som når vi tester det. Vi har testet mye på momenttiltrekking, og da har vi funnet ut at sånn ca. 80-90% av våpna går best med 5 Nm på begge skjefteskruene. Litt avhengig av hva slags bedding det er og sånne ting, hva slags, om det er treverk mellom skruene og mekanismen, eller om det kanskje er sånn såkalt pilarbedding eller søylebedding eller forskjellige varianter, da, som kanskje kan gjøre at litt andre moment kan gå bra for oss. Men for den jevne skiskytter på forskjellige nivå, så er det 5 Nm som vi bruker som tiltrekningskraft. Det er viktig at vi kan repetere serien, sånn at det som vi legger vekt på når vi tester, det er at vi er på en måte ikke ute etter den tidsskudden som er den aller beste. Vi er faktisk ute etter den tidsskudden som er dårligast, sånn at vi teste egentlig hvor godt vi kan få ammunisjonen til å fungere når den har den dårligste serien. Det er lett å vise frem gode serier og si at så godt går børsa, mens gjennomsnittet kanskje er et annet for den ammunisjonen. Så det er litt viktig, for ofte så kan en komme bort i testere som liksom viser frem gode testskiver, og så er det kanskje den aller beste tidsskudden. Hvis en skyter 10 skudder på rad, så vil ingen tidsskudd være lik og gi akkurat samme diameter. Viktig også når vi måler diameter, det er at i kaliber 22 kontra grovkalibret ammunisjon, så bruker en største diameter, altså fra ytterkant til ytterkant på kulehølet, da. Sånn at i forhold til annen testing, da, så brukes det ofte fra senter til senter i kulehølet. Sånn at det er viktig at når en opererer med resultater som en har kommet fram til, at en bruker samme språket på testinga som andre som tester. En enkel måte vil jo være å ha en skytebok som man kan spenne fast de fleste stokkene i uten noe større problem, da, at den har festepunkt som gjør at stokken blir stabil i boken. Vi velger bestandig å teste med stokk for å få likest mulig forhold i forhold til når det skytes fra skulder. Når den tester, da, så vil den jo på en måte se om skuddbildet er logisk, at det er på en måte noenlunde rundt. Hvis det
bevege seg i høyde eller eventuelt i side, så må man kanskje se på oppspenning og sånn at oppspenningen er bra nok. Vi velger å skyte 10 og 10 skudd, og så må man på en måte bestemme seg for hvor mange 10 skudd man skal skyte. Finn en temperatur som er noenlunde gjennomsnittlig av det som konkurransen går i. For eksempel minus 10 grader, eller det kan være minus 5, det kan være 0 for den del. De fleste konkurransene går jo i rundt 0 pluss minus. Så finn en passe temperatur å teste på, det kan godt være den temperaturen som er den dagen en har anledning til å teste med vindstille vær på skytebanen. Og da er normalt 10 skudd nok, og hvis en vil så kan en på en måte repetere den beste ammunisjonen og teste den en gang til med 10 skudd til da. Og da vet en at en vil være veldig nære å ha funnet den beste ammunisjonen som en har tilgjengelig. Det er jo viktig at en spenner opp sånn at det ikke knaker i stokken, og at det ikke blir spenninger i stokken når en tester, sånn at når en har flere trykkpunkter på stokken, så prøver en å justere sånn at det er omtrent likt trykk på alle de trykkpunktene som en fester stokken med. Da. Og da er det viktig at en ikke drar på noen av skruene ekstra, sånn at en kan lage spenninger i stokken. Men en trenger ikke å dra til så veldig hardt, det er nok at det sitter godt. Da. Det er sånn passe kraft. Det som er viktig med testinga, det er at en skal på en måte prøve å finne ut hvilken ammunisjon som skyter best av den ammunisjonen har tilgjengelig. Så kan en diskutere mye hva som er den beste skytebukken og beste testmetoden og sånne ting, men målet er egentlig ikke å få minst mulig samling, men målet er å finne den ammunisjonen som går best. Om en klarer å krympe den til 15 mm i største diameter, eller om en klarer å krympe den til 17 mm, det er egentlig ikke så veldig farlig. Vi har et krav om at alle 10 skuddene vi skyter skal være under 18 mm, og det er ut ifra erfaring og hva en kan forvente og på en måte kan klare i forskjellige temperaturer. Vi prøver selvfølgelig å få det best mulig hele tiden, men er det over 18 mm for oss, da, så er det, da rekner vi for at det ikke er bra nok. Men jeg sliter jo mye med treneren da, som er ute etter halve millimeter og prøver å fortelle dem hvor stor en millimeter egentlig er. Så det er ikke sånn at en ammunisjon som går 19 millimeter er ubrukbar når grensa er 18 millimeter for oss. Men vi har jo satt en grense og følger jo den prosedyren vi har laget da, og da er det 18 millimeter. Når vi tester på pappskive, da, så kan det være en idé å lage seg et system her der en for eksempel skyter 5 skudd inn i en serie, 10 skudd inn i en serie sånn, og så bare spikre fast eller stifte fast den her. Og så kan en bare trekke den her videre til neste 10 skudd, og så får en 10 skudd her, og så videre. Og så kan en sette seg ned og drikke kaffe og måle samlingene etterpå. Så er det selvfølgelig viktig å ivareta sikkerheten. Det er sånn at hvis det er to som hjelper hverandre, så at den som trekker skive da, går godt til side i forhold til skyting og kulebane. Så sikkerheten må ivaretas. Når vi tester, så har vi jo inndørs for å være uavhengig av vær og vind, og så har vi selvfølgelig frysefasiliteter der vi justerer temperatur opp og ned, men det trenger normalt ikke et skytterlag å gjøre. Den ammunisjonen vi bruker, den viser seg å være temperaturbestandig, men vi vil teste i forskjellige temperaturer for å være helt sikker. Men erfaringen er hele tiden at det som går bra i en normal temperatur, enten det er minus eller på plussgrader, den vil også gå bra i de andre temperaturene.